Hoho, det er bare meg, Mathias. Hoho, det er bare meg, Robin. Og velkommen tilbake til Bjerkeveien 12, en motorbrøste podcast, sesong 7, episode 20. Noe som passer for deg. Og nå nærmer vi oss jo slutten på sesongen, og nei, kanskje litt tid å si slutten på sommeren. Vi har jo enda noen dager igjen. Ja. Det er litt... Skal vi si uker? Ja, det er det jo. Men, jeg vet ikke jeg. Du kjenner jo meg. Jeg er jo en... Vinterens mann. En vinterens mann. Så, Kong Vinter. Kong Vinter. Så liksom, jeg savner kulden og snøen og hele pakka. Ja, men... Ja, oppe i nord så er det jo... Ja, jeg vet. Vinter og rundt. Så er det vinter også. Eller vent, det er jo liksom... Når det er 2 grader, så er det liksom... Ja, dere blir invadert av Russland. Og så er dere bare overkropp i 2 grader. Midt i badesåget! Føy farsken! Ja, hei helvete. Hei helvete! Men, uansett... Så synes jeg det er på tide at vi skal gå gjennom episoden. Ja, det kan vi. Fordi han Nils, han har jo laget seg frokostblanding og lest Donald. Og koset seg. Koset seg. Og med et UL så heller han kefir i stedet for melk i frokostblandingen. Kefir har han det da? Nei, jeg bryr meg ikke. Carl kommer inn på kjøkkenet og er irritert over at Nils er der og ikke på jobb. Men han begynner ikke før 2 i dag, og Nils forteller... Jo, jeg begynner ikke før 2. Jo, jeg begynner ikke før 2, ja. Og Nils forteller om kefiren, og hvor ordet kefir kommer ifra. Ja. Hva er det som gjør at du så ut som at du har sett en naken dame? Det er ikke noe til å være åpent noe for meg med forrige episode. Ok, tell us. Beklager for at det mye tok å... Ja, vintes 22. juli forrige... Ai. Ja. Ja. Beklager for det. Beklager. Men da minnes vi det i litt senere tid. Det gjør vi. Beklager for det. Ja. Vi må rett og slett bli flinke på å sjekke datoren. Vi er liksom halvveis flinke på det. Ja, det er liksom... Bare, oi, shit, det er lille julafton i dag. Jeg bare handler julegaver. Det er liksom... Fakus! Men, uansett. Hvor faen var jeg var? Jo, senere ligger Henry og vrir seg på sofaen. Nils ser det og spør hvordan det går. Henry får ikke sove, så Nils henter godis og skal se på TV. Men han finner ingenting å se på. Og en lunka skjebe. Åh, dessverre ingen lunka skjebe. Henry spør om Nils kan være stille, for han skal sove. Nils vil ha avisen, men Henry trenger den for å sove. Så Nils trekker heller et menighetsblad. Og Nils ler av personannonsen i avisen. Han leser noen av de opp for Henry og spør om de er ekte. Det ringer på, og Elna kommer inn. Og da sier jo Henry, ja, du er den eneste terroristen i verden som ringer på før det smeller. Ja, jeg hadde faktisk skrevet noe av det, men det går fint. Ja, ok, sorry. Elna spør om fru Wolf er vekkreist siden Henry er så sur, og hun kaller henne for flyfylle, og Henry forsvarer henne. Elna går for å hente kaffe, og hun blir imponert når hun ser at Henry leser et menighetsblad. Etter at Elna har fornærmet Trine, forteller hun at han har vært alene så lenge siden Trine er vekke, så har hun satt inn en kontaktannonse i avisen for han. Hun viser den annonsen, og han fortviler. Nei, ikke den! Og den har jeg som sitat senere i episoden her. Ved frokostbordet neste dag sitter Carl og Målfrid. Inn kommer Nils og er sur. Carl forteller at kefiren, ja, den var... Hvem var kefiren sin? Elnafen. Ja. Og Nils sier at moren hans er som kefir, sur og vond. Han forteller dem hva Elna gjorde med avisen og leser opp annonsen hun har satt inn for han.
Ung gutt søker igjen en del alt med. Kraftig og kjekk og en gutt som i sine beste år. Med en vakker profil og et ærlig smil. Rustbehandlet med ekstra utstyr. Nei, dæven. Å nei, jeg leste denne siden av jeg. Kjernesund, viril, ikke røyke, som har fremtiden foran seg. Glad i dyr og en oppfordrende sønn. Søker kjekk jente med sunne interesser, som liker å stelle hjemme. Ja. Rene Asbjørnsen og Mo-eventyret, det der. Yes, det er det. Oi, nå må jeg nyse. Telefonen står der og ringer og venter til det lykkeligste. Nei, det var ikke helt det. Det var maskinen som den vasker. Det var det. Yes. Telefonen ringer, og Carl rekker den til Nils. Han sier at det kan være lykken som ringer. Han sier at den annonsen er en skrull etter moren sin sitt påfunn. Før han finner ut at det er Elna som ringer. Ja, det har jeg jo faktisk. Ja, bare ta den. Jeg blir klaget, men jeg har dama. Det annonsetullet er bare noe den skrullete moren min har funnet på. Å faen, er det deg, mamma? Hehehe, som Carl er da. Yes. Ho-mamma. Ho-mamma. Senere sitter Målfrid og Elna sammen. Målfrid rekker henne kaffe og vil snakke om Nils. Elna sier at Nils er veldig sur på henne, og at han ikke vet sitt eget beste. Henrik kommer inn og er ikke direkte overrasket at hun er der i dag igjen. Henrik vil sove og tar menighetsbladet over seg. Målfrid forteller at han er kjæreste med Trine, og at hun kommer tilbake, og at de ringes ganske ofte. Elna tror ikke på henne. Så Elna har tenkt at han trenger en med sunne interesser og, og er en stødig type. Ikke som Trine, som til tross for at de har det litt moro. Målfrid synes Elnas holdning er gammeldagse, og Elna sier at Nils må ha en type som henne. Henry sier at det ikke finnes, og Elna sier at hun har fått mange svar på annonsen, og vil ta med noen av dem hit. Som hun gleder seg til bryllupet. Senere sitter Nils, Elna, Målfrid og Henry. Nils sier at det er det flaueste han har vært med på, og Elna vil lese hva Fia har skrevet. Hun synes Nils høres helt perfekt ut. Hun er søt og naturlig, og Carl kommer ned fra andre etasje og vil se på showet. Det ringer på, og Carl sender Nils ut for å åpne. En søt dame ringer på. Hun har med seg et skjema, men det driter Nils i å se på. Har du fått tak i det støkket der? Kanskje du kan få tak i et støkke til? Som Henry sier. Og det viser seg derimot at det ikke er Fia. Dette her er Sissel, som vil selge abonnement på Naturblad. Og så kommer Fia inn. En grå mus av en dame. Ikke særlig pen, med tykke briller. Og Nils stormer opp for å gjemme seg, med Fia i full fart etter. Dette her er jo turte Ja, jeg har det som Vet du hva hun heter? Ja, hun heter Susanne Pålgar. Så det er det her faktisk at hun er turte jule blåfjell og jule på månedoppen. Nice. Googlet du henne? Googlet du henne? Du har nevnt det en eller annen gang i forbifarten. Ja. Men jeg har en annen fun fact da. Ja. Ser du at Nils setter kefin åpen tilbake i kjøleskapet? Nei. Han lukker ikke kefir, han bare setter den rett inn. Det har jeg ikke lagt merke til. Du legger ofte merke til sånne type detaljer. Ja. Jeg legger merke til de tekniske detaljene. Ja. Jeg ser bildet, du ser lyden. Ja. Hvis det gir mening. Jeg ser lydbildet. Oh. Ah. Har du noen sitater? Ja, apropos stygge damer. Har du sett hun nye naboen? Hun bruker ikke BH. Hun bruker fallskjerm. Det var faktisk den beste overgangen jeg har hatt noensinne. Og nå er det her igjen. Ja, du må slutte med det der. Ja. Oi, oi, oi. Også, jeg forstyrrer vel ikke. Neida, du er nærmest terroristen som ringer på før det smeller. Og hun skal utvide horisonten sin. Får nok utvidet mer enn det. Og det er at det er Elna som sier det.
Ja. Altså, hva du de allerede har sagt da. Men skal vi gå på Seimann? Det kan vi gjøre. Og da kan jeg jo si at min har gått til Nils. Og det har faktisk min også. Og jeg prøver liksom å tenke, skal jeg prøve å finne noen andre enn Nils liksom? Men, ja, men det er ganske vanskelig i denne episoden. Ja, dette er en veldig Nils-episode. For jeg vurderte andre sjæle i går. Ja, men det var en stund siden han har fått seg mannsaker. Og så er det skår da. Der jeg har lagt meg på en syver. Ja, og jeg har lagt meg på en åtter. Da blir det åtte. Åtte på åtte. Og da, nå er det siste gangen dere får vite hvordan vi legger an. Før yes. finalen. Og nå ligger vi da på en 9,15. Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast, ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med oss to som sitter her, og hundrevis av flotte andre gartenfortelever. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn du kan dele dine felles interesse med i introduksjonsrummet vårt, eller bare prate generelt skitprat i hovedchatrummet vårt. Og hvis du har vært på innspilling, kjenner noen som har vært på innspilling, som kanskje har en historie, noen bilder, videoer, whatever, send det til oss på bjerkeveien@nordremedia.no. Og jeg er Enda Mathias. Og jeg er Enda Robin. Og dette har vært Bjerkeveien 12. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian, og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.